God morgen alle sammen. Det her er været i Moss i dag. Hva er det her for noe tull? Nå regner det vel, men det har snødd litt, men jeg hater sånn sørpevær. Kan det ikke heller bare enten regne eller snø? Vi er klare til å dra til Elisabeth og Kine for en utrolig hyggelig kveld. Vi må bare hente mamma først. Og så... Jeg er ganske sikker på at det blir taco til middag i dag, og det gleder jeg meg til. Veldig. Sminka jeg har brukt i dag er Smashbox Camera Ready BB Creamen min. Jeg har brukt 17 Pressed Powder, og så brukte jeg Maybelline Instant Anti-Age Eraser Eye under øya, MAC Paint Pot, Easy Piece of Brow Gel fra Makeup Mecca. Øynskyggen i dag var den Color Tattooen her, det er Metallic Pomegranate. Og så legger jeg da et tynt lag med MAC Øynskyggen. Helt feil vei, vet du. Coppering over. Skal vi se om vi fokuserer. Jeg synes de passer veldig fint sammen. Og så tar jeg da først på meg Max Factor 2000 Calorie mascaraen. Og så tar jeg da The Real fra Benefit opp, som siste sånn lag. Så det er da det jeg har brukt av sminke i dag. Jeg brukte også de Eco Tools sminkekostene mine. Dette er den til concealer. Og så har jeg den her til BB Cream, som er utrolig fin å ta på seg BB Cream med. Så jeg er veldig, veldig fornøyd med dem. De kjøpte vi i London. Og de er... I am very, very happy. Jeg har på meg en av genserne jeg kjøpte meg i London på Evans. Jeg er ganske sikker på at jeg kjøpte den. Så det er sånn, men splitt i siden, så det følger med en rosa singlet. Og jeg måtte ta av dekselet på mobilen min i går, for at det sprakk. Så det, da må jeg finne ut hvilket deksel jeg skal ta på nå, men det har jeg ikke funnet ut enda, så da blir det uten deksel foreløpig. Morgen, morgen. Det er litt mørkt her, fordi at det er kvelden. Vi har vært hos Elisabeth og Kine, og vi har kost oss så utrolig mye. Men jeg tenkte at sånn, mot slutten av dagen så skulle jeg komme med et lite tips. Living Proof Perfect Hair Day Dry Shampoo. Holy crap, det her er den beste jeg har prøvd noen gang. Jeg har prøvd en del tørrshampooer, men den her var utrolig bra, så den her er virkelig å anbefale, altså. Den så veldig bra ut. Det ble ikke sånn grått belegg på håret. Den liksom trakk til seg på en måte fett og sånn. Altså, nå hadde ikke jeg sånn kjempefett hår da, men ja, den fresha opp håret mitt i hvert fall. En annen ting er at øynekombinasjonen jeg har på meg i dag, litt vanskelig å vise frem når det er mørkt da, men det er den øynskyggen her fra Cargo, som heter Yukon. Pluss at jeg har en gullfarge fra Lorac Pro Palette min. Så jeg er veldig fornøyd med hvordan den ble. Så den skal prøves, eller den skal brukes flere ganger. Hello! Natta, heter det. Det var det vi skulle si. Vi skulle si natta, ikke hello. Klokka er 1:15. Men vi har hatt en kjempekoselig kveld hos Elisabeth, sammen med Kine og mamma. Så neste gang så får det vel være en av meg og Guro, eller mamma, som inviterer. For vi må absolutt gjøre det her en gang til. Ja. Tusen takk for at dere så på i dag. Vi er tilbake i morgen. I morgen så skal vi feire 1-årsdagen til Theodor. Det kommer vi mest sannsynligvis ikke til å vlogge, for da blir det en del unger og sånn der, og vi skal ikke presse kamera opp i trynet på noen da. Men
Det er jo mange andre timer i dagen i morgen, så vi skal jo prøve å få filmet noe for dere. Håper dere har en fin helg, og så snakkes vi. Bye-bye!